Ok, folkens. Det er... Hva dag er det i dag? Det er torsdag. Vi skal til Sandnes snart. Mm-hmm. Først skal jeg ha en LPG-behandling på estetika. Det skal jeg gjøre nå. Og så skal vi kjøre til Sandnes og gjøre noe. Så jeg gleder å ta dere med. Så får vi se. Tenkt å filme hele prosessen i dag i Sandnes, der jeg vet. Men det ble litt sånn, vi fikk en omvisning på stadion og så videre, og så har han her, kom igjen da, tatt en sånn helsesjekk, og den gikk fint. Mm. Frisk som en fisk. Ja, og så var det jo signering og sånn. Så gikk vi rett på en visning, som vi selvsagt skal fortelle meg om, men ikke noe. Men, ja. Det har vært en bra dag. Ja, veldig bra. Ja. Og vi gleder oss sinnssykt til å flytte til Sandnes. Sant vel? Mm-hmm. Ja. Jeg liker at jeg... Nå blir jeg sånn som han som skrev til meg på Instagram. At jeg taler for deg. Nei, men jeg er enig. Hvis jeg er enig, så er det jo ikke galt. Gutten må få tale for seg selv. Solen er ganske lav nå, da. Ja. Ok, folkens. Vi har lagt inn bud på denne her Byvillaen 2, så det blir veldig spennende. Hva sier du, Happy? Er du klar for å bli storbykatt? Hmm? Vi har akkurat lagt inn et nytt bud på drømmeleiligheten vår i Sandnes. Og først så la vi ut, eller la vi bud klokka 11? Ja, 11. Men da fikk vi avslag, for vi prøvde å tøffe oss litt. Så nå har vi lagt ut et nytt bud. Og nå er klokka 10:50, og vi skal få svar innen 13:30. Stemmer det? Mm-hmm. Vi er på boliger, for å se på utstilling som er til salg. Vi har funnet inn. Det ser veldig fin ut. Veldig fin. God å sitte i. Hva sier du? Tommel opp. Altså... Kanskje. Veldig, sånn, veldig god. I midten. Nei, ikke ukesandre. Vi har vært og handlet til det han karen her trenger. For han reiser i morgen. Flytter i morgen for godt. Flytter for godt. Bye bye. Mm. Så jeg skal være med og kjøre ned, men han skal spille sånn paddeltennis først. Skal ødelegge Torbjørn Oddenes i paddeltennis. Men det får vi se. Men i hvert fall handler det nødvendige. Ja. Og så pakker vi i morgen. Det er en student trenger. En student, ja. Hybelen sin. Ja. Gleder du deg? Ja, jeg gjør det. Det blir veldig, veldig gøy. Ja. Kanskje flytter den fort nok. Den er ikke full enda. Ok, da er den store pakkedagen her. Mm. Det må gjelde med den. Og så er det bare klærne og henne da.
lagt nye granola her til han som reiser. Så nå skal jeg bare drysse over litt sånn Pamela-sjokolade, og så røre de inn. Nå får ikke han her sitt kattene på litt ut av uka. Ja, så kommer han inn, og så reiser han inn. Ja, ja. Er du klar? Sånt, ja, jeg pakker klart, så vi får se. Skal vi ta en liten omvisning? Her har vi kjøkken. Kjøleskap. Ja, og stua. Har du noe mer å vise til? Ja, vi har jo herregud masse. Her har du soverom. Så vi skal da skifte på senga, ja. Selvsagt. Tørkerom. Mhm. Så har du en fin inngang. Og et bad. Yes. Det kan overleve her i to mamma. Absolutt, veldig fine gang også. Sinnssykt hyggelige folk også. Mm-hmm. Så her skal Alexander da bo i frem til forhåpentligvis begynnelsen av mars, men senest 20. mars. Senest 20. mars. Mm. For da overtar vi leiligheten vi har kjøpt her i Sandnes, og det gleder vi oss veldig til. Men, ja. Ja, nå får vi bare pakke adressen, så får vi jo takke noe mat. Ja. Yeah.